publikumsfavorittene Malta. Og dere merker sikkert den elektriske stemningen som her I salen, og mye av det skyldes faktisk at det har vært fest I Istanbuls gater I hele natt for det lokale laget Fenerbahçe. Nå snakker vi fotball. De ble nemlig seriemestere I Super League I går, så det har vært fest hele natten, og det bare fortsetter inne I salen her. Vi skal til Nederland, land og sang nummer 7. Det en duo som kaller seg Reunion, som synger en sang som heter Without You. Helt rolig, ganske neppa, og den stakk seg ut I semifinalen, og var kanskje derfor den kom til finalen. Så nå skal vi høre hvordan det går med Nederland, Without You og Reunion. You're the kind I tried so long to find.